du en av de som har kjøpt deg Big Boy Washer Pro høytrykksspyler? I denne videoen så skal jeg gi deg noen bittefå tips til hva du må gjøre før du setter i gang og bruker spyleren din. Når du har kjøpt, fått og åpnet din Big Boy Washer Pro høytrykksspyler, så er det et par ting du skal huske på før du setter i gang. Husk at dette en høytrykksspyler du kan ha i veldig mange år, så gjør denne jobben, så du sikker på at den lever lenge. Det først og fremst så handler det om olja. Vi må sikre at det riktig oljenivå på enheten før vi tar den i bruk. Og det ser vi ved å kikke på dette vinduet som på siden av høytrykksspyleren. Da ser vi om oljenivået riktig. Så må vi bytte transportpluggen på denne enheten her. Bak på pumpa så sitter det en rød plugg som du må skru ut. Det en 17 mm fastnøkkel for å få den ut. Og så setter du da inn denne nye pluggen som har ventilasjon på seg. Åpner den posen, den skal henge på pumpa når du får enheten. Så tar vi ut den pluggen og så skrur vi den inn igjen. Og den skrur vi inn for hånd. Ikke bruk noe fastnøkkel for å skru den til. Det en gummipakning som vi river i stykker hvis vi skrur den for hardt. Så den må vi skru til for hånd slik at den tett. Hvis det slik at oljenivået lavt, så anbefaler vi på det sterkeste å fylle 10W30 olje på denne enheten. Og det spesielt for Skandinavia fordi at vi bruker enheten under lave temperaturer, og det har noe med viskositeten å gjøre. Det den beste olja for lavere temperaturer til denne høytrykksspyleren. Når vi har gjort klart oljepluggen, så kan vi egentlig begynne å bruke enheten og sikre at olje alt på plass. Det som viktig at den får lov å stå på en flat overflate, slik at den alle fire beina hviler, om det på en hylle, eller om det på bakken, eller hva enn det for noe. Eller bruk gjerne en av Big Boys fester. For å koble til slangen som følger med, så skal den komme klar fra fabrikk med en handkobling på den andre siden og en hundkobling på den andre. Handkoblingen den kobler ut i høytrykksspyleren. Det hurtigkobling, så den dytter du bare inn i spyleren, så du klar. Og på den andre siden så fester du hundkoblingen i pistolen som følger med på samme måten. Og så du egentlig mer eller mindre klar til bruk. Utstyret fester du foran på pistolen, avhengig av hva du ønsker å bruke, på samme hurtigkoblingen. Slik. Da bare å sette i gang og vaske. Dette her helt konge. Ja, da blir denne stående på gulvet, men at jeg ikke har fått noe veggfeste i garasjen her enda. Men igjen, også Gardena-tilkobling, veldig enkelt her, og den passer perfekt til alle disse nordiske Gardena-koblingene. Rett på, tett og fin. Husk å koble i slangen her før du setter på vannet, eller så kommer bare vannet ut her igjen med en gang. Så at vi tar den slangen her som følger med, og setter den i, og selvfølgelig også da pistolen i enden her, slik at vannet ikke kommer ut der.